Du kjenner et eller annet, Erlend, når du kommer til de her tradisjonsrike ørretstedene, omtalt som Europas beste aurevann, Ja. og huser jo noe som vi skal være med på litt fremover i tid, Jølster Aurefestival. Superkjent som et godt sportsfiskevann blant særlig kanskje haspelfiskerne nå til dags. Men den generasjonen fluefiskere som hakket eldre enn oss, for de så var jo Jølstra og hele området her veldig kjent som en fluefiskedestinasjon. Bare det å komme inn til det hotellet her, det henger store ørreter overalt. Det er fra langt tilbake i tid og ikke så langt tilbake i tid. Så jeg tror det er en sånn automatikk når det er så mye tradisjon i vannet at forventningene er høye, og du på en måte begynner å se for deg den her opplevelsen som du kanskje får med de andre i gjengen. Altså, fisketuren begynner jo så lenge før du kommer til der du skal fiske, og før du skal begynne med noe som helst. Det begynner jo i planlegging, og hvis du ikke har forventninger, så kan du nesten la være. Altså. Stangrekorden på over 12 kilo. Enten 12,1 eller 12,6, tror jeg. Ja, ganske drøyt. Men så vet jeg at det også er fanget enda større fisk på garn. Og så det fiskerikt. Det mye fisk i alle størrelser. Så jeg gleder meg masse. Jeg utrolig klar for å sette i gang, merker jeg. Du bare kjører på. Ja, men kan vi ikke bare gjøre det? Du kjører den der, ja. Det var den pitch dolly, det. Så den, ja. Men hva du kalte den der? Pitch blob. Pitch blob, ja, det. Som alle fikk med seg, så bandt jeg fluene mine på før du begynte å snakke, så jeg har da en lotepus og en sånn Dolly Parton. Og du har det, ja. Hopphengerne. Skipper Dialbakken har tatt så mye fisk på fra før, altså. Du litt lei? Jeg orker ikke å drive og ta fisk. Orker ikke det buzzer-takesen? Nei, helvete, de der buzzer-takesene. Nei, jævla hypen. Jølstravatn svært i så mange sammenhenger. Det helt enormt når du ser på det. Men det har en ganske lang og enorm historie når du snakker om sportsfiske i hvert fall. Så personlig så har jeg fisket alt for lite i Jølstravatnet. Jeg har fisket ganske mye i området rundt. Men jeg har jo sett bildene som alle andre har sett, og jeg har hørt historiene som alle andre har hørt. Så jeg har ganske store forventninger. Du skal møte vannet med litt sånn, litt spenning. Så skal jeg la meg påvirke av det landskapet rundt. Astruptunet. Sånn. Det kommer jo til deg, du i nærheten av det, så det kreative må fram. Alltid jævlig spennende når du starter og venter så lenge på å få ta de første kasta. Hvis du skal gå litt inn på fiskinga da, så har jeg valgt å gå med intermediate. Det er ganske grunt her, der man ser rundt seg. Nå fikk vi litt nedslående fakta av han første kjentmannen vi snakket med, så ideelt så skulle vi vært dypere, tror jeg. Fisken nok ikke i det som så fint kalles bettet.
Vi har jo en utfordring i størrelse på vann, helt klart. Det er noe med det som tirrer meg veldig, med det her at vi tør å gjøre det her fluefisket her i de store vannene. Fordi at jeg tror for meg, sånn som det var da vi startet med det her, og som jeg tror det er for mange, så er det veldig lite fristende å sette i gang med det. Du ser et så stort vann, det er vanskelig å vite hvordan du skal angripe det. Og det å på en måte stole da, på imitasjonen, på en måte. Stole på det du fisker med. Fortsette å ha den troa. Det tror jeg er en kjempeegenskap i et sånt fisk som det er. Vi fisket med litt høyt i vannet i stad, men det var jo veldig, veldig kaldt i vannet, så jeg tror kanskje de er litt lenger ned. Derfor prøver jeg å komme litt grann ned nå. Litt tung flue. Telle oss nedover i vannlagene. Forhåpentligvis står de litt der nede. Det å få ha med seg Håkon på tur er jo kult. Altså Håkon er en person som man har sett på TV. Jeg er såpass sportsinteressert at jeg må innrømme at det var litt starstruck første gang jeg møtte den. Så man må på en måte si at det å kunne ta han med på det her, som vi nå liksom har bondet over, det at han på en måte er så glad i å fluefiske, og det å få ha med han, og at han får vist sin vinkel på det, og sin energi til det blir kjempespennende å se på. Så har vi jo vært litt på fisketur sammen, så jeg vet jo at han er en god fluefisker, så tenker jeg bare at ja, det blir bare god stemning, og veldig fint sånn tilskudd til den gjengen da. Forholdene er for så vidt gøy, det er skiftende, og det er ikke noe litt vind, ikke sånn sinnssykt vind heller. Men det som er utfordrende for fluefisken, det er jo det at det er kaldt i vannet. Men det er jo ikke noe å gjøre med, så må du bare fiske dypere. Eller håpe at det er en eller annen at det kommer nok mat opp i vannet, at de kommer seg opp etter hvert. Det er jo det at ofte siste kastet, nå gjør du litt annerledes, ikke sånn som du har gjort hele tiden, så plutselig så smeller det. Siste kastet er like viktig som alle de andre. Kanskje viktigere. Men ikke på den. Det er jo litt sånn at fisken kan jo, siden han er så inaktiv da, som det ser ut som han er i alle fall, så kan det fort være at han står i sånne klaser og grupper. Så da kan det være veldig vanskelig å sitte her og tenke at tenk hvis vi ikke finner en klasse. Men tenk heller hvis vi faktisk finner den klassen, hvor fett det kan bli. Så kommer vi over den, så kan vi bare plukke fisk. Det er jo heller det vi tenker på. Er du enig, Håkon? Veldig enig i det. Vi har jo sett det på en tur her for ikke så lenge siden. Plutselig så var det iskaldt hele helga, så var vi utenfor en sånn bratt skrent, og der stod jo alle sjøørretene og stanger, og gjorde ingenting. Så ja, vi må finne dem. Det samme gjelder, altså det ørret er jo ørret. Første dag i Jølstra er over, men for en fin plass. Fantastisk vann, fantastiske omgivelser. Ja, i morgen så må man jo bare våkne opp og ha trua på det igjen. Det er litt omstilling som skal akkurat til nå, men jeg tror alle er fast bestemte på at vi skal løse det. Så når det kommer til humøret, så skal du aldri tvile på veigjengen. Altså, vi har det gøy på tur, og så er det litt med det at vi vet at vi har gjort mye av det vi skal gjøre. Og så er fisken off, og som jeg sier ofte, da, når Erlend liker på fisk, da kan i hvert fall jeg akseptere at det ikke bøyer seg mye i stanga. Men det er knalltøft. Oi. Det her var god, altså.
Det er kun i Jølster de har den, tror jeg. Så det er en sånn kombinasjon av sjokolade og drumstick. Første gang jeg ser. Fantastisk. Fantastisk. Så det er en trøst. Men ikke fullgod trøst, det er det ikke. Det er et plaster på såret. Nydelig. Yes, da er det ny dag, nye muligheter som det heter. Litt annen scene som venter nå. Det føles veldig som vi har en ordentlig mulighet til å gjøre. Nei, men det er ikke noe å vente på det her. Nei, jeg tror vi bare skal kjøre på. Det er bare å sette i gang. Ja, vi gjør det. Gleder meg. Da gjør vi det. Det er jo tidlig på året, så jo tidligere man fisker på året, jo viktigere er kanskje forberedelsene man gjør. For det kan være noen ting som er viktigere når man skal finne få aktive fisk. Det er skikkelig troa nå, på en måte. Jeg vet ikke hva det er, men det er liksom sånn 100% annerledes følelse. Det er masse mygg her, da. Nå håper jeg at jeg får muligheten til å kaste i et vak, bare for å se om vi får noen respons i det hele tatt. Etter en sånn dag som i går, så er det jo lett å bli usikker på både fluer og fluevalg og alt som er. Når vi skulle begynne å fiske, så løp jeg bort og begynte å oppfatte at det er en fisk som driver og går der. Jeg var oppe 2 ganger. Tok jeg posisjonen og prøvde å se om den kom opp, for jeg skjønte jo at den var ganske langt inne. Så la et kast andre veien, for den kom ikke opp igjen. Så tenkte jeg må ikke skremme den i hvert fall, hvis den er på vei. Og så ble jeg litt irritert, for den kom liksom ikke opp igjen. Masse mygg. Masse mygg her. Det går masse mygg i vannet foran oss nå. Det burde gå noe fisk inn på. Ja da! Her er ikke fisk. Det er deilig. Ja, jeg er svitt. Hei! Deilig. Det er deilig. Oi! Kubben. Ja, ganske fin faktisk. Den var fin. Ja, jævlig fin. Oi, så fin. Å, fy fin. Det er middag det, eller? Nei, deilig. Se den fisken da. Ja, Se hvor feit den er. Dritnice. Å, grattis. Jeg så bare den halen som kom, og da Nei, så fin. tenkte jeg, oi helvete, den er digger. Men den var ikke så digger da, men det var liksom, faen så fett. Å, fy faen så fett. Hva tok han på? Lotepus. Jeg gjorde det. Så jævlig fett, jeg kom jo på veisida, så jeg gikk jo opp på veien, og så da gikk ganske høyt over, så jeg noe jeg trodde var vak. Ja.
Og så jeg noe som trodde det var vak lenger bort. Og så sto jeg der, og kikket gjennom grattet. Kommer det opp noe fisk nå? Så kom det ikke opp noe fisk. Så ble jeg så jævlig skuffet, så gikk jeg ned. Så hadde jeg lagt 2 kast den veien. La for første kastet den veien, og så bare opp. Jævlig nice. Så jævlig nice. Jævlig digg. Og så etter den her gårsdagen, og så er det bare så jævlig deilig. Jølstrøvere. Fy vakker. Grattis. Takk. Deilig. Så... Ja, deilig. Nå kommer sola. Fy faen, var alt bra nå. Nå var det bra. Det var digg. Ja, det var digg. Jeg så det live. Du fikk det live, live show. Ja, jeg begynte jo her, sant? Trodde jeg hadde følgefisk på første kast, faktisk. Og så gikk jeg bortover mot deg, så plutselig hørte jeg bare... Ja! Og så jeg bort, og så hadde det sprutet utenfor deg. Tenkte jeg, den er fin, eller? Så, men det var vanskelig å se, det var litt langt. Ja. Og så skjønte jeg at den var fin, jeg så hvor lenge du holdt på med. Ja. Ja, lenge og lenge, men jeg så du brukte litt tid på den. Ja. Nei, jeg ble lurt først, jeg vet ikke om du så halen på fisken der. Men den kom jeg så opp. det sprutet vann. Den kom opp, og da tenkte jeg bare, oi helvete, det stikker liksom. Men det var fortsatt utrolig deilig etter den dagen vi hadde i går. Ja, fantastisk. Men middagen svømte. Jeg snakker jo. Du mistet den, ja. Ja, jeg mistet den. Så vi må nok fange noen til. Ja. Ja, men vi må gjøre det. Prøv det. Jeg er klar. Men kult å se de her forandringene skje så fort. Vi diskuterte endringene, liksom. At de gir sånne resultater så fort, liksom. Men det er sånn det er da. I hvert fall tidlig. Det svinger fort. Det svinger mye. Så, men bra levert. Grattis med en fantastisk vakker ørret. Takk for det. Han var helt nydelig. Takk. Ja, nydelig fisk. Etter gårsdagen så satt jeg vel og tenkte over hvor tid sist var man gikk en hel dag uten å fange en fisk. Og utover dagen i dag så begynte jeg å lure på hvor tid sist det var jeg gikk en hel helg uten å få fisk. Men heldigvis så kom det en fin rakker i hoven litt ut i øktene. Det var ikke en stor fisk, det var en sånn snittfisk på 4-5 hekto kanskje. Kjempefin, og var helt blank og lignet nesten på en sjøørret. Store, spisse, fine finner. Så han tror jeg har mye fremtid i vannet her. Det kan bli storing. Så i tillegg til det da, så 7-8 minutter etterpå, så røsket jeg tak i et eller annet som var veldig grovt. Så jeg meldte vel mellom 2 og 14 kilo der. Men det var en ordentlig fin fisk. Det var synd jeg ikke fikk sett den, hadde han bare på noen sekunder. I tillegg så ble det vel ikke dokumentert på noe vis, annet enn på lydsporet mitt. Jeg tror det kom noen gloser, så spørs om det blir tatt med. Mye morsommere å være fluefisker i dag. Det er rart med det, men uansett hvor sterk du prøver å være i huet, så er det alltid deilig å se fisk som beveger på seg, og som beviselig er der foran deg. Det er jo det å angripe ørretfiske bredt da. Altså ørretfiske er ikke bare ørretfiske. Ørretfiske er veldig mye. Når du har kommet til et sånt vann som det her, så er det lurt å tenke litt på forhånd, både gjennom hva du skal ha av utstyr og fluer og alt sånt der, og så være forberedt på det meste da. Det er jo nødt til å bli omkamp. Jeg har ikke fanget noe fisk, så klart vi skal både få omkamp med vannet og elva og fisken og svalene og måkene og det som er her. Jeg skal nå opp her både 1 og 2 turer til, og så gleder jeg meg til å toppe det hele med et lite party på Jølster Øvrefest her. Det er litt av et sted å kunne bedrive ørretfiske der.
På torsdag og fredagen så det fritt fiske i hele Jølster. Da kan du fiske om det så et fjellvann du vil gå på, eller om du fisker i elva, eller hva du vil. Også på lørdagen så det avsperret til vannet da. Ja, det stort vann da. Det stort vann, ja, så det blir nødvendigvis ikke veldig trangt om plassen. Ja. Men det har blitt visket til meg at det snart påmeldt 1000 stykker. Det blir en aurefest med ordets betydning. Det rett og slett en fest for et vesen som både vi og mange andre setter høyt. Så jeg tenker liksom at det dritkult det de klarer å få opp til borte der. Absolutt. Det blir en sportsfiskefest uten noe likt i Norge i hvert fall. Tviler på at det finnes så mye i utlandet også, som kan måle seg faktisk, for dette svært. Det stort. Og det jo fantastisk kult at de har klart å lage et sånt arrangement rundt ørreten, eller auren, som den heter. Og så kan vi nevne at premien en bil. Ja, den grei å få med seg. Hovedpremien Volvo XC40, og så det jo noen andre kule premier der i tillegg. Det lørdagsmorgen. Vi venter på at klokka skal bli 11. Jørn Inge fyrer av salva bort på teen. I år smalt, så jeg håper de i hvert fall hørte det litt ned gjennom vattnet. Det blir sterkere og sterkere år for år. Alle begynner å fiske. Utrolig spente. Får vi noe? Der satt han. Der kom han på kroken. Så det store spørsmålet. Han stor nok til å vinne en bil? Han stor nok til å få den største fisken? Han tellende i lagkonkurransen? Utrolig spennende. Vi sveiver han inn. Stonja bøyer seg og ligger dirrer. Fisken trygt i havn. Vi kommer inn på vekta. Han 98 gram. 98 gram. Han fortsatt med i trekninga av en Volvo. Så går hjulet rundt. Hva blir idealvekta? Idealvekta var 100 gram. Ingen hadde 101, ingen hadde 102. Det var en som var uheldig og hadde 103. Hvor andre plasser i verden kan du vinne en Volvo på en fisk på 98 gram? Jølster Aurefest, hjertelig velkomne hele gjengen. Utrolig kjekt å se så mye for dem. De klare til å trekke idealvekta? Ja! Vi trekker det bakerste tallet. Måten jeg bygde opp på jo at de da på lørdagen så det da det skal handle om bilen på en måte. Og da har du 3 lodd, så da har du liksom 3 fisk som du kan ta med deg, og så trekker de en idealvekt opp til 700. Og så hvis du nærmest da, så reiser de med splitter ny Volvo. Det sjukt. Det sjukt. Men det vil jo si at egentlig alle har sjans da. Absolutt, jeg tenker jo at det en veldig rettferdig måte å gjøre det på. Ja. Gaute, du klar? Snurr! Dere ser det sannsynligvis. Tallet 4. Da har vi en kombinasjon av de på lappen her på 4-4-1. Det ikke noen som roper høyt, så... Der har vi da. Idealvekta 4-4-1. Årets vinner hadde akkurat idealvekta på 441 gram. Og navnet på årets vinner
Stein Jarle Sunde. Skikkelig applaus. Vi ber han komme på. Hva er Stein Jarle? Hva er det å vinne bil i Jølster på Eurofest? Nei da, jeg vet ikke. Tusen takk for det jeg kan si. Det er helt lykkelig. Leisten var en bra fisk. Må tunga dra i land, eller? Nei da, det gikk veldig fint. Det var ikke noe... Valgte ikke lenge med denne. Det er godt betalt fisk i alle fall. Tenker du vi overrekker premien her? Og så gir vi han en skikkelig applaus. Til Bergen via Breim, det er folkefest i Jølster. Aurefesten vår, jeg sier jupp, han står, men jeg skal ta han nå i år. 1 kilos rygg så rau og fin, jeg så han der i går, skal kjøre Volvo heim. Til Bergen via Breim, det er folkefest i Jølster. Aurefesten vår, jupp, han stod. Jeg tok han like nå. Kilosryggen rau og fin, og bilen den blei min. Jeg kjører Volvo heim. Til Bergen via Breim, det er folkefest i Jølster. Aurefesten vår, en folkefest i Jølster, skal tilbake neste år. Når man er ute og fisker der og fanger fisk, så tenker jeg at det er utrolig spennende å ikke vite, selv om man får mange små fisk eller mindre fisk, så vet man liksom det at den neste fisken den kan være av så enorm størrelse. Da. Så det er en sånn spenningsfaktor som er litt sånn ekstraordinær når man fisker denne typen vann. Mye vann sist. Litt for mye vann til å fiske elven. Så i dag tenkte vi rett og slett å fiske litt i Jølstra. Ser jo veldig fint ut. Ser veldig fint ut. Allerede sett fisk. Ja. Noen vak. Der var han igjen, faktisk. Ja. Det var bra. Henrik er ikke med oss i dag. Han er ikke det. Han er ikke det. Han har jo fått et flunkende nytt familiemedlem som han måtte ta seg av. God grunn da. Ja, veldig gyldig. Vi må gratulere. Absolutt. Så, men vi skal jo klare å kose oss i elven i dag. Helt klart. Gleder meg veldig til det her. Jeg har jo ikke vært her før. Men ser frem til å lære elva å kjenne. Det er jo mange fine plasser. Vi har gått nedover nå fra toppen og nedover et godt stykke. Så det ser jo nydelig ut. Ja, det er masse fine fiskemuligheter. Det bør være sjans for noen små døgnfluer utover dagen, tenker jeg. Det er det vi håper på, så vi får luftet tørrfluen litt. Det skal vi gjøre. Og så blir det jo som vanlig at hvis det ikke kommer i gang noe skikkelig vak, så får vi tilpasse oss. Får vi lete etter det under. Ja, vi må jo det. Men vi går for tørrfluen først, tror jeg. Made in Norway. Det var jo det store hodet oppe her nede. Jeg så bare hodet. Midt i strømmen der. Oi!
Ja da. Deilig. Nei. Ja. Han tok i hvert fall. Han tok. Hva satte du på nå? En sånn parachute hybridsak. Ja. Det er Det er forskjellige her, så han er ikke så stor da. Ja. Kom nå opp. Kom opp. Det er flere der da. Ja. Likte den fluen der? Fine. Pisse liten Jølstøve. Skal du Det var enkelt det. først en fisk i hvert fall? Det er greit. Det er en start. Det er en start. Ja, men da er det bare å begynne å plukke, tenker jeg. Det er større uti der. Ja, har du sett de? Ja. Det ser ut som de større står litt på andre siden da. Ja. Kanskje bare prøve å gi litt, altså kaste litt lenger rett og slett, over strømmen. Vil du prøve litt der da? Kan jeg ta her? Jeg kan prøve å se om jeg finner en luring som jeg har lyst på. Ja. Altså vanskelig lys her. Det er fryktelig vanskelig å se tørrfluen. Så det jeg har gjort nå, jeg sitter på en mye større tørrflue, og så sitter jeg på en liten krill-nymfe i enden. Og de fiskene vi har fått, de har vært ganske små. Så prøve å se om vi kan finne noe litt finere fisk. Som står og beiter under overflaten. Det var nymfen igjen. Oi! Ja, det begynner i hvert fall å ligne på en fisk. Jeg har fisket der mange ganger, i både konkurranse og faktisk håper å si frivillig, og det er jo det en grunn for. Ja, det forstår jeg veldig godt. Ja. Første gangen min i Jølstad, og en veldig, veldig fin elv, variert elv. Nå har vi fokusert på det litt sånn finfiske, men her kan du egentlig gjøre det du vil, tror jeg. Ja. Så her er det nok noe for alle, tror jeg. Absolutt. Sti langs elva, og Ja. vi kan... Gapahuker hvis det regner. Benker og gapahuker rundt Hender hvert hjørne. det regner her. Det skjer. Men nei, det trenger ikke være redd for det. Nei. Så skal du finne deg et lite hus og gjemme deg i. Ja, nei, jeg synes det er en veldig fin elv, med masse muligheter. Og så er det som alle andre steder, at du må treffe på forhold for å ha det helt store fiske, selvfølgelig. Men man kan jo ha det moro med fiske alle steder, så egentlig. Ja. Oi! Det der, ja. Litt finere. Tok på nymfen nå. Liten, svart. Vi har jo forsøkt oss i elven godt i dag, da. Ja. Det har vært moro. Fin elv. Veldig fin Men vi elv. har ikke sett så mye til de
kubbene som vi vet for det jo storfiske. Ja. Nei, de har ikke vi sett, men som sagt, de så det ikke alle dagene de lekevillige. Kan være vi har valgt feil taktikk da. Vi har jo prøvd å gå på litt sånn fin fiske. Ja, det har det. Vi burde kanskje smelt på en stor streamer og bare sveipet over hele, men ja. Men vi vet at det går an. Vi vet at det går an. Det det. Så vi sparer det til noen andre. Stikker vi heller opp i vannet selv. Se om de det. Ja. Jeg tror vi kan si det at det fantastiske sportsfiskemuligheter. Både her og i elven. Men ikke bare her, men i kommunene rundt også faktisk. Utrolig mye fine muligheter. Ja, men det jo enormt muligheter, altså store muligheter for stor fisk da. Ja. Det jo liksom en X-faktor her. Ja, det liksom X-faktor. enorme fisk som går ut her. Så liksom, du vet aldri, plutselig så smeller det noe sånt på. Står der med den tanken og følelsen hele tiden når du står og drar i linen at tenk hvis det bare river til der nå et beist uten like, sant? Men det gir jo noe til vannet, noe som mange andre vann ikke har. Ja, helt klart. Jeg kan melde om at det største som ble tatt i Aurefesten i år. Nå husker ikke han program da. Han var jo godt over 6 kilo. Ja, men det kjekt at de får til det jo oppmerksomheten rundt vannet og Aurefest, og det jo ja, det jo med oss å bevare fiske da, bevare fisken, gi fisken på en måte oppmerksomhet, sånn at den kan kanskje få samme vilkår andre plasser da. Absolutt. Det jo viktig. Samme status andre plasser. Ja, sånn. Det jo kjempeviktig. Oi. Greit å avslutte på stranden med litt Helt klart. fersk ørret. Jølstreiven leverer. Absolutt. Kjempegodt. God matfisk. Smaker jo veldig godt. Veldig god matfisk. Og så det jo mye fisk, så du kan ta matfisk her. Ja. Men det går mot slutten, det gjør det. Det blir Det gjør fort mørkt nå. Så, Fort mørkt og veldig friskt i luften plutselig. Ja. Så jeg tror når det bålet brent ut, så tror jeg kanskje det blir slutt Ja, det for gjør i år. det. Gjør det. Men vi kommer tilbake til Jølster. Vi kommer tilbake til Jølster, sannsynligvis allerede til neste vår. Ja, det må jeg regner vi si. med. Det ganske sikkert. Den store venter jo på oss. Ja, stemmer det. Jeg mistet jo mellom 2 og 14 her i vår. Ja, den venter. Den må vi finne ut av egentlig hvor tung den var. Den venter sikkert andre også. Ja, Kjente skikkelig fin ut. Ja, kjente skikkelig fin ut. Det var et superdypt headshake.